Jeg har et spørsmål til utenriksminister Støre. Vi ser at situasjonen i Egypt er dramatisk, og volden tiltar og har tiltalt dramatisk over helga. Flere titalls demonstranter er drept, så mange som 30. Vi vet at ca. 1800 demonstranter er såret. Flere skal være arrestert og fengslet uten lov og dom, og de er torturert. Amnesty sier veldig klart at menneskerettighetssituasjonen nå er verre enn under Mubaraks regime. Rettighetsklimaet er dårlig, det forverres, og mange spør seg om det er mulig å avholde frie og tillitsfulle valg allerede mandag neste uke. Den umiddelbare situasjonen er eksplosiv, og veien til en enda dypere voldsspiral og represjon er kort. Den positive utviklingen vi så på vårparten, der omveltningene var positive for de fleste, det ser ut til bare å ha vært første akt i et langt større bilde. Og den prosessen står nå i fare. Gitt også Egypts veldig viktige stilling i regionen, hver tredje araber er egypter, og landet er stort, og har en stor signaleffekt overfor andre land i regionen, så er det viktig at det som skjer i Egypt, skjer på en god måte fremover. Samtidig så ser vi at de protestene som nå finner sted på Tahrir-plassen, de er av en litt annen karakter enn de som var der i våres. Observatører mener å se at middelklassen ikke er til stede, men at det er de mer politisk og religiøst konservative kreftene som nå har inntatt arenaen. En ytterligere utfordring er selvfølgelig at Egypt er et samfunn med en veldig lav snittalder på 24 år, hvor omtrent 50% av menneskene lever under $2 dagen, og man har en analfabetisme i halvparten av befolkningen. I tillegg har de sagt at de ikke ønsker noe særlig hjelp utenfra. I denne konteksten, hvordan vurderer utenriksministeren nå situasjonen i Egypt, og hva Norge og andre land kan gjøre for å avhjelpe? Utenriksminister Jonas Gahr Støre. Først synes jeg representanten Søreide ga en god beskrivelse på kort tid av den komplekse situasjonen som er i Egypt. Så jeg vil ikke gjenta det, det var presist beskrevet. Det jeg tror i min refleksjon jeg vil fokusere på, det er at vi må vente at dette kommer til å ta tid. Og prøve å bruke eksempler på hvor lang tid det tok etter Berlinmurens fall for samfunnet som da gikk over i en stor overgang. De overgangene er ennå ikke ferdig på Vest-Balkan, og det er 20 år etter. Nå er vi bare noen måneder etter at Mubarak falt. Det er den første observasjonen. Her kommer det til å være oppturer og nedturer, og vi kommer til å merke nedturene. Særlig fordi den økonomiske siden av dette er viktig. Han som kjører taxi med turister i Kairo har ikke jobb, for det er ikke turister. Og det er kommet hjem hundretusener fra Libya av gjestearbeidere, slik at økonomien sliter, og det var også en av utgangspunktet for protestene som felte Mubarak. Jeg tror at Egypt står her overfor en veldig vanskelig balansegang. På den ene siden så er strukturen i dette landet veldig mye bygget opp rundt hæren. Hæren er folkets hær. Det blir nå testet. Hæren var på folkets side i februar. Nå er det hæren som er utsatt. Og det andre er hvordan kommer egypteres holdning til syne. Klarer de å gjennomføre valg? Og klarer de å gjennomføre valg til meningsfulle posisjoner? Det vil si at de som vinner valg faktisk også får makt. Eller er det faktisk slik at militæret sitter ved makten? Han som i dag er Egypts sterke mann, var jo forsvarsminister under Mubarak som et talende eksempel. Hva kan vi gjøre? Jeg tror det viktige er at vi er veldig tydelige i hva vi sier. Og at vi sier og påpeker uke for uke det vi ser. Det andre er at vi fortsetter å tilby vår erfaring, men vi kan altså ikke påføre vår erfaring. Og som representanten sier, egypterne er vare for det. Og det tredje er at vi holder de regionale organisasjonene engasjert. Den arabiske liga, den afrikanske union, som blir viktige organisasjoner rundt disse landene som skal forsøke å skape demokrati. Egypt er kjernen, en tredjedel av araberne bor i det landet. Det er jo også helt riktig at de som nå står på Tahrir-plassen føler på mange måter at revolusjonen har blitt kuppet, og at de ser Mubaraks hånd fortsatt styre over landet. Vi har vært positive til at regjeringen har lagt inn ekstra penger til menneskerettigheter, demokrati i regionen. Fra Høyres side så har vi plusset på ytterligere 100 millioner, fordi vi mener det er viktig å støtte opp på alle mulige måter om den utviklingen som må skje, både i Egypt og i andre land i regionen nå. Og i den sammenheng så vil jeg særlig nevne 3 konkrete ting som flere andre land har gått inn og støttet. Det ene er gjeldslette.
Det andre er entreprenørfond for å få økonomien i gang igjen, som utenriksministeren også helt riktig nevner, er kanskje det største problemet. Og ikke minst støtte til det uavhengige sivilsamfunnet. Vi hadde i komiteen møter med flere helt nystarta politiske partier da vi var der i mai i Kairo. Det var en spennende opplevelse, og det er mye positivt som kan skje, men den utviklingen må dras i en riktig retning. Er det noe Norge kan støtte av tiltak? Utenriksminister Støre. Snittalderen på Tahrir-plassen i februar var 23 år siden, blir det sagt. Det er en annen gruppering som er der nå, og analysen av det er viktig. Men fortsatt, selv om det er 100 000 der, så er det altså 60 millioner til i Egypt. Og hvordan egypterne tenker og mener, det er det vanskelig å få et klart bilde av. De tiltakene som representanten peker på, er gode tiltak. Det jeg vil påpeke, er at pengeoverføringer til dette landet skal man tenke grundig gjennom i den situasjonen det er rundt korrupsjon. Og kontrollrutiner for at faktisk både gjeldslette og investeringer lar seg gjennomføre på en måte som kommer folket til gode. Men vi er opptatt av å tenke nedenfra, sivilsamfunnsstøtte, støtte til kunnskapsmiljøer, støtte til skjøre sivile organisasjoner som forsøker å danne den motmakten vi vet er viktig i denne type samfunn. Det gjør vi direkte til en del organisasjoner og i samarbeid med også etablerte miljøer fra utsiden som har erfaringer i Egypt. Og det er viktig at mye av dette skal bygges fra bunnen, så vi må gå altså skrittvis fram.